fra voldtekt, er sterkt imot eller sterkt for at voldtekt skal straffes strengt, men allikevel på lik linje som man råder folk til å gå på refleks når de skal ut på mørke veier, ha redningsvest når de skal ut I båt, ha sikkerhetsbelten når de går og setter seg inn I en bil, ikke går med veske åpen når de går hvor de vet det lommetyver, så må også jenter, kvinner ta ansvar for hvem de går på narspill med. Og det å forholde seg til realiteter. Tallene viser at det skjer 10.000 voldtekter I Norge hvert år. Og hvis man da skal lukke øynene og si at jeg har rett til å gå hvor jeg vil, jeg har rett til å gå hvordan jeg vil, så blir man naive, og man blir dumme, og man blir farlige for disse jentene som ikke da lærer seg at dette finnes faktisk farlige menn der ute som ikke har gode hensikter. Ofte så går jeg fra min egen... Jeg kan godt være enig I det, begynner jeg, til en viss grad. Men du går glipp av hele pointet, vet du. Og det jo at vi drar jo inn en inkompatibel kultur. Har dere glemt det, eller hvorfor det at dere aldri snakker om årsaken til disse tingene som skaper alle disse problemene? La meg spørre, hvor mange av disse overfallsvoldtektene I fjor var det som var nordmenn som gjorde det? Ingen, folkens. Ingen! Jeg tror han Brynjar her har noen sånne interesser jeg I, og... Har du det, eller Brynjar? Tjener du noe på denne importen? Vet du hva? Dette her hele tiden... Dette forvirring, folkens. Den bare kaster oss vekk fra det som pointet her. Og pointet den importen av en inkompatibel kultur som I tillegg fiendtlig! Og som nekter å konformere, eller som NRK misliker så fælt, at de nekter å assimilere. Vel, det kommer til å krasje, og det bare spørsmål om tid, og desto lengre vi lar sånne sleipe fisker skli unna, som ikke adresserer den rotårsaken, men som prater masse vås om hvem sitt ansvar det som om det egentlig burde diskuteres I helt tatt. Jeg husker en stund, som vi kunne sove om nettene her I landet, uten om å låse ytterdøra. Men hva det som skjer når vi bringer inn masse kriminelle elementer, og dere vet, hva jeg snakker om, og jeg trenger ikke å si det en gang, for dere vet det så godt, og du tjener garantert penger på rå, din ekle lille mann. Æsj av meg, altså, jeg blir dårlig av dette, jeg blir dårlig, mer og mer dårlig, av alle disse sleipe, ekle vesene som fyker rundt I landet vårt og korrupterer det.